skjedde? Det kom hjem til at jeg skulle trykke at jeg hadde... Det manglet en eller flere kanaler, og så sto det bare... Eller så sa han bare, ja, nei, det var... Det er sendt en sånn ting til den der, det sånn som mamma gjorde til mønnen da. Og så bare sånn... takk for din henvendelse, samtalen er avsluttet, og så kom det bare beep, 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 jeg bare, really? Ja, hold rømpe. Piss meg, dere. Hold rømpe, og så... Kan du høre noe på den da? Nei, jeg tenkte jeg skulle sjekke om... Ja. Han måtte restarte seg eller noe sånt, ja. Det er visst å gjøre da, tilfellet som man tar alt, liksom. Ja, men jeg skjønner ikke... Men hvis du har 75 i køen, vi kan jo ikke... Nei, hvis ikke du, hvis ikke du skjønner, da burde du ta rote med det, men... For Oslo, jeg så får jeg greie. Altså, da mener de jo at den oppdateringen skal funke. Jeg synes jo ikke han gjorde det, men altså... Nei, ja, det kan jo komme, men... Det kan bare være... Skal vi se. Jeg har fått pakke i posten i dag. Dette er fra MakeStyle. Tingen er at jeg kan ikke se på Facebook-reklame, for jeg blir bare liksom sagt inn. Men jeg så den her, og så var jeg sånn, åh, den har jeg lyst til å filme First Impression av. Og det er den her, Nug Lip Mask. Skal vi se. Den ser ut som en sånn iOS Lip Balm ting. Shea Butter, Coconut Oil og Lakris Root Complex. Hvem vet hva alt det her betyr, men det står jo da på en måte bak her hva det skal gjøre da. Og her ser du hvordan du skal gjøre det. Du skal handle her på 20-20 minutter. Jeg kommer til å bli utfordrende med tanke på at liksom du skal ha... I hvert fall sånn som det så ut som på reklame skal du ta på ganske mye. Men det her blir i hvert fall en first impression video som kommer etter hvert. Vi driver og filmer litt, men nå må vi filme glasseboksen en gang til, for at for første gang i vår YouTube-karriere... Nei, karriere og karriere... Historie heter det. Historie var det ordet jeg hadde tenkt å si. Så har det skjedd at vi har mistet det vi filmet, for et eller annet har skjedd med kortet, så det sto bare sånn writing error eller noe sånt, og sto det. Så nå tenkte vi at vi skulle smake på den der greia her som vi kjøpte i går, som dere ikke har sett enda, for dette, det er mat. Holy crap, se på det. Det er full flaske, ass. Liksom... Jeg får ikke opp mine. Så vi tenkte vi skulle smake på den, da. Altid morsomt å smake på en ny sånn... sjokolademelk. Er det her noe sånn der... Shit, Ev! Åh. Det var sånn ordentlig god sjokolademelk. Sånn, det her var sånn ordentlig sjokolademelk, sånn som sjokolademelk skal være. Sånn god gammeldags sjokolademelk. Nei, vi får filme glossboksen igjen vi da. Ja. Og så skal jeg legge meg en times tid, for jeg har litt migrene. Så jeg skal slappe av litt før vi... Før jeg står opp igjen. Vi har lagd Halloween bakgrunnen våres. For vi skal filme en collab i morgen som har med Halloween å gjøre, og det gleder vi oss til. Det er faktisk en collab med en dere ikke har møtt på kanalen våres enda, og det er litt gøy. Og nei, det er ikke det. Det er en annen YouTuber. Så da... Får vi dette her i bakgrunnen? Jeg synes egentlig det ble litt tøft, det altså. I like it, I like it. Så lenge det ikke er edderkopper i edderkoppspinnet, så er jeg fornøyd. Jeg føler meg bedre etter at jeg sov vel 2,5 timer eller noe sånt nå, tror jeg. Så da er jeg i bedre form. Dagens middag er biff, hjemmelagd soppstuing med champignon og kantarell, og litt grann bearnaisesaus. Siden jeg rydda på kjøkkenet i går og omgjorde på masse ting, så har jeg nå fått en hel skuff til alle måleskjeene mine. Yes! Det skal ikke ligge sånn, altså.
Men jeg har i hvert fall nå en hel skuff jeg kan bruke til alle måleskjeer og målekopper, eller hva jeg skal kalle det. Så det her blir veldig bra, for samlingen min er jo absolutt ikke ferdig. Jeg skjelver så syk på henne. Men ok. Nei, så samlingen min er jo ikke ferdig, så det kommer sikkert flere oppi der etter hvert. Men, veldig exciting. Skal du gå og legge deg? Mhm. Det er ikke nødvendig å ligge der. Da sier vi natta, folkens. Jeg har nettopp tatt en liten powernap på sofaen. Og jeg får sove til jobben til morgendag. Og etter det så har dagen min vært litt sånn skjev hele tiden, egentlig. I dag så våkna jeg en ett minutt etter at jeg skulle vært på jobb. Og det var litt flaut. Men nå er jeg skikkelig trøtt, og skal egentlig bare få beveget meg inn på soverommet og lagt meg til å sove der i stedet for på sofaen. Så vi sier bare tusen takk for at dere så på. Og så ses vi i morgen. Natta.